Fengselshus ble populært i Europa på 1920-tallet, og i 1930 ble det også bygd fengselshus her i Norge. Fengselshus skal være funksjonelle, dvs. Si at de skal være brukervennlige for familien som bor her. Det skal være rene, fine linjer i bygget. Ofte er huset bygd av armert betong. Noen hus er da pusset betong som er malt, gjerne hvitt. I de senere årene kan huset også være i tre eller en blanding av tre og betong. Men det gjelder fremdeles at det skal være enkelt og med stramme linjer. Jeg skal nå vise dere mitt fengselshus som jeg har laget i Minecraft. Dette huset er til en familie på fire personer. To voksne og to barn. Vi har også to hunder. Hagen er enkel, men noen grønne trær og busker. Hagen sitt fengselshus skal være enkel og ren, ikke for mye digital. Når vi går mot inngangsdøren er det en gangsti med rette linjer og mur på sidene. Det er også enkle lys på sidene. Inngangsdøren er enkel. Og jeg skulle gjerne satt inn et rundt vindu i glass, som er ganske vanlig for fengselshus, men det fikk jeg ikke til i Minecraft. Over døren så pleier det å være et enkelt bygg, enkelt overbygg. Vi kommer inn i gangen, og her er det åpent med rene flater. Her er det parkett på gulvet og treverk på veggen, og ganske mye betong også. Taket er også lagd av betong, og det har lys ved hjelp av disse lampene. Det er planter for å myke opp litt, og et bilde på veggen. Her kommer vi til kjøkkenet. Kjøkkenet er enkelt med benkeplater, ovn og komfyr. Alle flatene er rette og enkle. Det er også et fint vindu i kjøkkenet. Vinduene pleier å ha vertikale metallsprosser, men det fikk jeg ikke til her i Minecraft. Og til høyre for kjøkkenet så har vi spiseplassen. Her er det et stort vindu, men dessverre ikke noen vertikale sprosser. Ja, dette spisebordet har da plass til fire personer, som passer da hvor mange som bor her. Og bordet har rette, fine linjer. Stolene er også i tre. Eller gulvet er da laget av parkett, og veggene er laget av gråmalt betong, og det er taket også. Ned i gangen for kjøkkenet så har vi soverommet. Soverommet er for de voksne i familien. Det er ikke så vanlig å ha soverom rett ved kjøkkenet, men de ønsker dette da de bruker mye tid på kjøkkenet og spiseplassen. Soverommet er enkelt møblert, det er bare et seng. Det er bare en seng her, og litt lys og et maleri. Her er det store vinduer med mye utsikt. Da var vi ferdige her, og da går vi over til TV-stua. TV-stua er enkel, ikke for mye. Vi har bare en sofa og TV-en her, og litt lys. Rett overfor TV-stuen så har vi et bad. Her er det et basseng, eller basseng, og et toalett. Ikke for mye, men det passer nok bra. Og så, her er barnesoverommet, og ja, som sagt, de har to barn. Her er det lys og litt lys, nattlys. Et maleri som de kan se på, og til og med en egen terrasse, hvis de har lyst til å se ut på utsikten. Nå skal vi opp til andre etasje. Andre etasje har da en plante, lys og et maleri, og en liten stol du har lyst til å sitte på hvis du har lyst til å se ut av vinduet. Som sagt så er det et bad til her oppe, og dette badet har da større bad enn det forrige. Inn her så har vi da biblioteket slash stua. Her har vi en sofa der man kan sitte og se på ut mot utsikten. Fordi det er veldig vanlig å ha veldig bra utsikt i fengselshus, for de pleier å være litt borte fra offentlighet. Her har vi lesebord, der hvor hele familien kan sitte rundt og snakke og kose seg og lese bok. Her har vi et maleri, og gulvet er da laget av betong, og taket er også laget av betong. Her har vi da hunderommet, som du kan kalle det. Her har vi to hunder og et bein de kan sitte og spise på, og her har vi hundehuset som de kan sitte og kose seg i. Det er veldig store vinduer her også, fordi hundene
må få lov til å se ut litt. Ja, dette er da huset mitt. Jeg prøvde å lage det så funksjonelt som mulig med stramme og rette linjer. Og jeg prøvde å myke det opp litt med maleriene og plantene. Og jeg hadde gjerne lyst til å sette inn noen puter på sofaene, men det gikk jo ikke her i Minecraft. Men det pleier å være veldig vanlig, ellers så blir det litt dårlig stemning.